morgen. Dag er trøtt, ass. Dag er skikkelig trøtt. Hva er vi på? Vi er på dag 5 i det jeg kaller helvetesuka. Så i dag så skal vi sykle først 75 kilometer. Så skal vi intervall. Så skal vi sykle hjem igjen. Så i dag skal vi holde på en 7 timers tid, tenker jeg. Så det blir jo en lang dag. I tillegg så har vi jo hatt 7 timer trening. Eller mer. Så å si hver dag uka her, sett bort fra en dag. Så det er klart, det begynner å bite inn kroppen her nå. Klokka er... Ja, det er rundt 6 nå, litt for 6. Akkurat det her kan potensielt være det verste før du skal ut på en sånn lang økt. Og få i seg nok mat. Hvertfall når du er tidlig, og bør ikke gå sent. Samtidig så er det kanskje det viktigste du gjør da. Nettopp før en sånn lang økt. Du ikke får her, så blir det en tung dag. Mellom 7-8 timer er lenge. Da, var du klar? Da er jeg klar. Akkurat nå kjennes det som jeg har med meg på mye klær. Det tror jeg du har. Så det har jeg helt sikkert, men jeg orker ikke å frys. Jeg har sett de proffe syklisterne. De tar ofte på seg en del klær i starten. De beste han sykler med mye klær. Så nå skal vi låse, og så er vi av gårde, tenker jeg. Da tror jeg alt er klart, ja. Nei, da turer jeg gårde. Det er først 7-8 mil. Og så får vi ta en statusoppdatering, da. Sier det. Da ses vi på veien, da. Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If it's said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the crew. Ain't no beast when you really real. I am the boss, I am the dawn. I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life was so hard, it made me weak. Built to last, this girl ain't weak. Sturdy and still when I plant my feet. Got it out the mud, I was wrecked in my feet. Da er vi halvveis på sykkeldelen. Nå skal vi ha 3x20 minutter intervall, rulleski, opp noen steike lange bakker her i Marit Bjørgen sitt rike. Skulle tro man var ferdig, men det er man altså ikke. Men jeg er faktisk ikke halvveis heller, når du tenker sånn på det. Nei. Var det varmt der, eller? Nei, bare passe å huske. Ja. Men det er klart, hvis jeg skulle sykle om mye lenger, så måtte jeg begynne å tatt av meg nå. Men opp hit var jeg helt opp, så det som jeg sier, den proffe syklisten, de kan jo klæ seg. Ja. Så nå er det bare å skifte på seg til rulleski. Og så skal vi krige opp på bakka. Så er det bare å starte klokka. Nå begynner vi på ny klokke, begynner vi på null. Så da hadde vi GPS-en fra Garmin på sykkelen, nå har vi klokka. Får vi bare få inn GPS-en her, så er vi good to go. Her, da er vi klart. Starter jeg bort på her da. Kjør da. Vi er ferdig med to. Da er jeg spent på strategien. Og opp en siste gang. Så da nærmer vi oss en time hardt. Så det er bare et vanndrag igjen. Det var ikke så varmt. Oppe i Bjørgenbakken, hvem møter vi? Marit Bjørgen. Selveste Marit Bjørgen. Så det sier litt. Det er ikke noe tvil om at man blir god å trene i bakken her. Håper jeg i hvert fall. Hvis ikke så er det jævlig kjedelig. Ok, da siste draget. Fordelen er at vi akkurat har passert halvveis. Ja, du kan jo bare tenke positivt på det her. Altså, jeg tror du... Du er jo litt over halvveis da. Ja, jeg har bare 73 kilometer igjen. Ja, men de er jo på sykkel da, heldigvis. Ja, skal love deg at selv om de er på sykkel,
så skal jeg love deg at det biter bra I lårene etter å ha gått en time hardt. Kun motbakke. Altså, jeg husker I fjor så var det så vidt tråkket rett på zone 2. Så det blir spennende nå, og da var vi to. Nå skal du sykle helt alene. Og nå skal jeg sykle helt alene. Så det blir en kamp. Det blir en match. En skikkelig kamp. Ja, nå bare å fylle på med væske, mye væske. Mat sikkert. En dobbeldekker med syltetøy. Og så tror jeg du må stoppe innom og kjøpe en smoothie til meg. Det skal vi ordne. Og så er vi good til å gå resten hjem, tror jeg. Ja, fin økt I hvert fall. Det jævlig klasse bakke. Sånn, den helt optimal. God tur da. Thanks. Skjøser vi bort på smoothie da. Ja. På smoothie. Da, fått I smoothie til nå. Thanks. Nå har jeg syklet 90. 90 kilometer nå? Ja. Det 6 igjen. 61? 6 mil, ja. Deilig, ja. Jeg jo godt. Du kan jo bare få ferie med nå. Skal du få slippe å følge meg noe mer? Så kan vi egentlig skjes hjem til meg, kanskje? Ja, kan gjøre det. Det hadde jo ikke vært feil med noe lunsj. Nei, jeg skal ringe på lillesøsteren din, jeg. Så jeg skal få lage noe lunsj til. Ja, herlig. Du har det godt. Ja, jeg har det veldig godt. Det jo enda bedre når dere er pappa bort, så blir det enda bedre større, så. Ja. Neida. God tur. Thanks. Da vi hjem. Tilbake. Å, fytte godt. Det 7 gode, lange timer. 7 veldig lange timer. Syklet hardt siste delen her nå. Så nå det bare å komme seg inn, få seg lunsj. Skal vi gå inn og se hva det for noe godt til mat. Der skal vi få stå. Hallo! Hva det mat? Det her. Åh, fiskekaka! Jeg fant ikke noen annen. Det veldig delig. Det var det eneste du hadde. Åh. Jeg tror du ikke helt, du får ta den. Åh. Dette blir jo magisk, Anne. Takk. Jeg prøvde. Jeg sa nettopp. Jeg trodde du hadde forlatt meg, så jeg begynte å filme på telefon. Men det som jeg skulle si, på oppsummering, det var at, ja, først og fremst fiskekaka til lunsj her nå. Det akkurat det jeg har lyst på. Så ærlig må jeg være. Men, nei, den skulle opp som jeg røkta. Vi startet med 72 kilometer sykling. Og så hadde vi 3 ganger 20 minutter intervall I ren motbakke. På rulleski. Før vi syklet hjem, altså det blir jo sånn totalt sett, så har jeg rundt 5 timer I zone 1. Og så har jeg rundt en time I... 5,5 timer I zone 1, og så har jeg rundt en time da. Effektivt I zone 3, for dem som veldig... interessert da, men det her jo på tampen av en ganske brutal treningsuke for min del. Jeg tror ikke akkurat den treningsuka her bør kanskje ikke gjelde så mye, men økta her var I hvert fall bra, og det her jo kanskje en av de tyngste øktene jeg kjører I løpet av et år, rett og slett fordi at den ja, det noe såpass med 10 I både zone 1, I tillegg til at du skal ha den zone 3 I midten der, så... Nei, en god økt, det kan vi jo ta med oss. Og litt artig at du gidder å være med meg da. Du har brukt klokka 2:30 nå. Du har brukt hele dagen, yes. Og måtte ligge over til meg dagen før, yeah. For å være sikker på at du skulle få det. Så... Nå skal jeg gå løs på noen nydelige fiskekaker her. Det vi dere I. Og så tror jeg rett og slett at vi bare kaller det en... Jeg kan ikke kalle det en blogg, men... Kall det en dag, en treningsdag. Kall det en dag. Så... Å nei, jeg har ikke bestemt meg igjen, men... Akkurat nå, jeg tror ikke jeg skal bestemme akkurat nå om jeg skal ha andre økt I dag. Det venter jeg litt med. Så nå må jeg få I meg fiskekaffene. Før jeg stryker meg.